Erik Follestad, han trodde at en stor fanskare skulle komme for å hylle ham da han skulle debutere i 5. divisjon, men så feil kan man ta. Hater Follestad! Hater Follestad! Hater Follestad! Oi! Det hadde vært deilig start. Synd! Sha-la-la-la-la-la-la. Hater Follestad. Og kom igjen da! Sha-la-la-la-la-la-la. Hater Follestad. Skalla! Han blir sikker ut. Det er helt nydelig det. Alle de som hater Folle klapper nå! Alle de som hater Folle klapper nå! IQ på ryggen! Ja, du har IQ på ryggen! IQ på ryggen! Ja, du har IQ på ryggen! Siste år med hår! Ja, det siste år med hår! Følge! Hva er datamannens favorittjordet, Mats? Minnepinnekjøtt! Rødt opp! Ut med pakke! Ut med pakke! Ut med pakke! Ut med pakke! NM i klovne er konklusjonen etter dette. Hva tenker du, Folle? Først og fremst synes jeg er litt bemerksomhet. Hvor gammel er du? 33? Mm. Ja. Og så kommer du altså da med en skokk med barn. Det må jeg få lov til å si. Nei. Jeg hadde samlet masse folk, men da de hørte hva det gikk ut på, så ville ikke de være med. Da var det kun barn som ville på TV. Er det veldig overraskende? Ja, litt. At når du kommer da i regi av sportsklubben, og så skal du stille opp der, og så er det, vil de ikke være med? Jeg har bare ett spørsmål. Når du har vært en del av dette konseptet en stund, vet hvordan ofte ting ender når man skal lage noe, lukta du ikke på noe tidspunkt rundt det her? Jo, det er klart jeg gjorde. Men jeg tenkte at jeg kommer sikkert til å få masse tyn, men at du skulle holde det gående i 2-5. Det er litt bemerkelsesverdig. Det synes jeg er veldig spesielt. Og jeg må ærlig innrømme at det kokte så sykt opp i skallen min. De to utsparkene der. Ja, det klikket på, så får du ikke gjort noe. Og hvis jeg snur meg til dere, så blir det jo enda verre. Så jeg fikk en frustrasjon på da jeg lagde straffe der. Men kan jeg...